Pål, det er bare å preke. Nå er du på YouTube-videoer. Ja vel. Jeg har ikke noe å si. Nei, nei, men du liker å være på YouTube. Nei. Hei, og velkommen til CF-spillers intro. Skal vi åpne noen packs i dag? Vi håper på å få, hva var det, Messi? Var det? Messi, ja, og så var det... Jeg var faen har sett navn på den andre, jeg husker han ikke. Så kan ikke du si et tall mellom 1 og 45 for å kjøre i gang? Ja, det eneste jeg ikke åpner er... Jeg sier tre, da. Tre, ok. Slipper du telle så mye? 80 pluss. Er det du som åpner da? Det er Markus. Hva faen er det da? Pakistan? Han er fra Belgia. Pakistan? Ja, jeg bare så på flagget. Jeg kjente ikke igjen. Ja, jeg kjente på flagget jeg også. Jeg så det på flagget jeg også. Kan du ikke se? Ja, jeg så på flagget, men jeg kunne ikke akkurat det flagget da. Ja, jeg får ikke være tyrkia, for den har ikke stor nase. Jeg kan flagge det da. Hva er navnet hans, Bård? Likakovic. Ja, nesten. Livakovic. Ja, Livakovic. Ja? Gudpakken er dårligere enn 22-pakken. Ja, flammer, Bård. Flammer. Hva faen forskjell da? Det er spansk! Ja, det er riktig det. Ja. Hva heter han da? Morateta! Jeg visste du skulle si det. Jeg visste du skulle ta på slutt. Morata! Ja. Åh! Oh! Oi! Hva er det da? Det er en... Form. Betyr at han er i form. Botman? Han at det er en spiller som er i form, liksom. Åja. Åja. Ja, men han var jo fransk, jo. Nei. Åja. Nei. Han var nederlandsk, du bare hadde fått Messi da. Kom igjen da. Olé da. Åh. Det er nærme. Flamme er jo. Ja. Det er spansk inntil. Marco Asensio. Ja, bra! Oi! Prøv å si det litt mer sånn spansk uttale da. Marco Asensio. Partey! Partey! Ja, det er bra. Partey! Neste. Det er fortsatt... Du burde jo få noe her, tenker jeg. Åh! Oh. Nei, det er jo ikke blått, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg er liksom krig. Nei, det er det da. Det er jo ikke blått. Man har masse flammer også. 87. Åh! Ja. Oh. Åh! han Modric! Ja, bra! Modric! Bra. Ja, Modric! Perfekt. Ja! Modric! Ja! Modric! Fra Polen! Nei, Nederland! Nederland! Kroatia! Han Baku! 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 Han Baku! Det er Bakau! Hva faen, hvorfor? Det står jo... Det er bare en U, det er ikke... Au! Ok! Åh! Ja! Messi! Nei! Det er Israel, ikke? Nei, nesten. Israel! Argentina! Åja, ok. Åja. Nei, hvis du åpner en Lambo, da tenker du jo damn, det er dyrt. Men hvis du går i en Volvo V70, så... Snakker du dritt om bilen min nå? Har du det? Ja! Black Cuck! Har du Volvo V70? Først får du holde kjeft før du får din egen bil i hvert fall. Satanskudd. Jeg vil heller gå igjen og kjøre dritten din. Ja, greit. Ok, jeg kommer igjen for fortere frem enn det du gjør. Nei, det tror jeg ikke noe på, for jeg løper jævla rask. Ja, ok. Jeg kommer på! Bip, bip! Åh! Trasfa. Brasil! Oi, bra. Porto! Fernando! Paul, gi meg litt løkk. Yes, okay. this will be real. Hæ? Ok. Real, mener du? Real. What? Åh! Åh! Er det Icon? Nei, faen. Mané? Åh. Oi, jeg så... Unnskyld for at jeg sa Icon, jeg bare... Det var så revet HD-kvalitet. 86, den er ganske bra! Han Kulbaili. Kulibaili. Ja. Nei, den er det som har vært. Du fikk en realspiller, da. Ja. Ble real. Nei, hvorfor er jeg ikke blå? Busk. Han var Timo De Jerry i FIFA 15, hvor lenge? Ja, det var tidlig. Åh! Hvem er det? Hvem er det? Masse flammer her. Ok, det er ikke så veldig galt. Nei, det er Rava. Hva faen var det da? Det er tysk? Nei. Nei. Deutsch? Maunier. Maunier. Nei. Maunier. Nå fikk du se. Bobby? Det var litt flammer da. Ok. Bobby, Roberto Firmino. Sorry, jeg er ikke... Be til alkoholguden da, eller hvem du ber til? Jeg be til noen gud. Alkoholguden, hva faen? Jeg får meg bare til å høre seg enda mer alkoholiker uten jeg er. Kjære alkoholgud, vær så snill og la Polen være oppe i dag.
Ja, masse flammer her. Lukaka. Var tysk? Lukaka. Lukaka. Han fikk belgier. Nei, Lukaka. Nei, det er Lukaku. Nei, Lukaka. Lukaku. Oh. Jamie Vardy! Aldri sto på fjert. Hva skjedde nå? Nei, da kan det gå gale da, vet du. Jeg gikk det gale. Nei, det var begynnelse på noe som kom til å gå gale. Hører du da på dass og tørger det? Fuck off! Hele bokseren er bløt. Nei! Nei. Jeg stoppet den før. Det er ikke blå! Faen! Trodde det var blå. Han gikk bare akkurat forbi fiseringen, ja, så vidt. Ja, men blås i den nå, Paul. Klart jeg har klempt han inn! Paul, vi har fått Stirling. Ja. Han er jo team of the year. Helskotten han skulle vært det faktisk blå. Åh, oh, leva. Det er ikke langt ifra, altså. Men det var slutten på denne videoen. Hvis du likte den, smash like-knappen. Abonner for flere videoer. Og så håper jeg at du packer en team of the year, for det gjorde dessverre ikke vi nå i denne videoen her. Men håpet lever. Vi snakkes i neste video. Shalabais.